Min oppgave har vært at jeg har fått dette i 6-7 deler, og så har jeg poppet dem sammen til å få det til å bli et skap. Det er skap til Johan Sverdrup. Litt over 1000. Altså, grunnen til at kunden har valgt oss, er jo at kunden ser etter deg ikke en standardløsning, men en tilpasset løsning. Alt det laget her, ja, det er blitt kjørt i stansen, alle delene har blitt knekt i knekkene, og så videre ut til meg her. Så da er det bare lakering igjen, så er det ferdig det. Så det blir bra. Nå er vi på lakkanlegget for å vise hvordan skapene til Johan Sverdrup blir behandlet. Nordic Steel leverer 1200 skap cirka på denne leveransen. Skapet er her for å bli avfettet, grunnet, skylt, lakket og herdet for å få den kvaliteten som kreves på prosjektet. Ja, nå skal de offshore, ja. Men jeg blir her.